Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro, og det her er mat på mandag, og vi skal lage en quinoa-salat med fetaost. Det her er noe jeg og Pia kokte opp inni hodene våre sammen, og fant ut at vi hadde lyst til å prøve, fordi at vi hadde lyst på en god salat til middag, men som allikevel hadde litt grann ting i seg som gjorde at jeg fikk med nok proteiner. Først så tenkte jeg at vi skulle ta en titt på de ingrediensene vi skal bruke. Gresskarkjerner, quinoa, spinat, avokado, pinjekjerner, fetaost og cherrytomater. Det første jeg gjør er at jeg bare gjør meg ferdig med alt som skal i salaten. Så da skjærer jeg cherrytomatene i to. Så skal jeg dele opp avokadoen, da tar jeg også, skjærer jeg sånn forsiktig ned på langs her, opp, mens avokadoen er i skallet. Og så skjærer jeg på langs andre veien, så jeg lager et sånt rutenett oppi her. Men vær forsiktig med kniven, for den kan lett gå gjennom her, og så tar du hånda di i stedet, og det er jo ikke behagelig. Så bare drar jeg litt inn sånn, og så bare kan vi skope ut ferdig oppskjært avokado. Her har jeg da tatt ut fetaosten, og så bare prøver jeg å smuldre den opp litt. Du kan også bruke en kniv og skjære den opp i små biter, men fetaost er egentlig veldig lett å smuldre opp. Hvis du bare får fingrene dine litt møkkete, så går det greit. Det jeg gjør er at jeg legger opp i spinat, og spinat er noe jeg og Pia på en måte har oppdaget det siste året egentlig, og blitt veldig glad i. Fordi vi har vel, for å være ærlig, aldri tørt å smake. Men nå er vi kjempeglad i det, og det er, du får i deg masse næringsstoffer, og det er veldig bra for deg. Vi kjører på med litt grann spinat først. Så strør vi over litt grann quinoa. På med litt tomater. Avokadoen, som er nydelig oppdelt, om jeg kan si det selv. Så strør jeg over litt pinjekjerner. Så tar vi en neve med gresskarkjerner, og gresskarkjerner er veldig godt, sånn som du får det her. Det er også ganske salt, så bare vær obs på det. Og helt til slutt så strør vi over utrolig fin og hvit fetaost. Og der har vi salaten vår fiks ferdig. Den ser helt nydelig ut. Over her kan man selvfølgelig ha dressing hvis man vil det. Kanskje ta litt sånn balsamico eddik. Man kan ha hvitløksbrød til, hva som helst egentlig. Men det ser kjempegodt ut, så jeg klarer egentlig ikke å vente. Så jeg tenkte jeg skulle bare hive inn, ikke hive inn på der jeg skal spise pent og rolig. Men noe som er veldig vanskelig når det er sånne store spennende apler egentlig. Men vi tar den. Veldig, veldig godt. Hvis dere har noe matrett eller dere gjerne vil se her på Mat på mandag, så kanskje jeg og Pia kan komme opp med vår egen lille vri på det. Legg igjen forslag, så skal vi se hva vi får til, vet du. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!